Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn, med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen tilbake til Learn Fundamentals i digital strategi. Dette er leksjon 2, og våre forelesere eller samtalepartnere, det er kjernepæret, er Gjertin Urkegjerde og Halland og Mona Sverbo Halland. Dere er kanskje kjernepar, men dere har ikke særlig enkle navn, særlig for en utlending som meg. Nei, det. Er det litt stoppet på navnet? Ja, jeg bruker bare Mona Halland. Du glemte Urkegjerde, gjorde du det? Nei. Det tok jeg med nå, men jeg glemte nesten Halland, tror jeg. Men dere, vi er nå i andre del av samtalen om deres kjernemodell, som er en både visuell og psykologisk veldig navigerbar modell for smidig ledelse og prioritering, tjenestedesign. I både store og små bedrifter og i offentlig sektor, og dere har jobbet med ganske mange forskjellige kunder, og det vi skal snakke om nå er tre eksempler som dere har lyst til å dele med våre studenter, som er våre lyttere, som funker, som, hvor vi kan se at folk har hatt glede av dette her, og litt også deres refleksjoner på hvorfor var dette spennende. Så Mona, vil du begynne? Hva er det første eksempelet vi skal høre om? Ja, kanskje du kan ta gjensidige, Are? Ja, vi kan snakke litt om gjensidige. Altså, gjensidige er jo en organisasjon som bruker kjernemodellen veldig sånn bredt i organisasjonen til å, man jobber med nye produkter eller nye nettsider eller en ny app, så kjører jeg kjerneverksted for å nettopp samle på tvers av siloer og fagkompetanse og bli enige om på en måte hovedprioriteringen for hva en skal lage, sånn at du har en designbrief, en funksjonell spec. I boka så bruker vi et sånn gjennomgående eksempel med en produktside på et nettsted for bilforsikring. Og den er jo på en måte et eksempel hvis du leser i boka, sånn at du skal på en måte ha noen knagger å henge forskjellige tingene på. Og den er jo basert delvis på noe som vi gjorde for gjensidig en gang, men også noe som er veldig felles for alle som jobber med forsikring. Så det er et eksempel på hvordan en kan bruke kjernemodellen til å på en måte ha forankring og samarbeid på tvers da, i en stor organisasjon. Hvorfor funker dette her for en stor organisasjon da? Eller hva er det annerledes når man gjør dette i en så stor organisasjon? Altså, i store organisasjoner altså, er jo gjerne strategien veldig sånn abstrakt. En har masse kompetanse på å bruke behov, og en har masse fagkompetanse og spisskompetanse på både det ene og det andre. Da blir det litt sånn vanskelig å ta alt dette ut i en prioritert løsning ut til en kunde eller sluttbruker. Så det at en setter seg ned og lager det bildet for sluttbrukeren først, at en snur det perspektivet for å bruke en ståsted, er det som ofte løser opp i disse organisatoriske flokene også da. Så det er liksom det enkle og konkrete som gjør at det blir lettere å se hva vi faktisk jobber med og hvorfor vi gjør det og hvordan vi må gå fram for å få det til. Så jeg sier det, jeg kjøpte 40 bøker og distribuert den internt i en serie, så jeg gleder meg til å se hva mer jeg finner på med kjernemodellen der. Jeg mistenker at dere har også veldig fin effekt nettopp å koble litt på tvers av avdelinger. Det finnes alt for få mekanismer i litt større organisasjoner, og jeg har lyst til å høre Mona også litt på dette med om altså våre endrede arbeidsmønstre og ledelsesmønstre nå når vi har blitt splittet og distribuert på grunn av korona og digitalisering, om det er faktisk noe som forsterker behovet for den type arbeid, eller hva ser du av effekter?
Ja, altså jeg tenker jo vi har vel alle sammen blitt, kanskje kjent alle sammen, altså blitt kjent med Miro og Mural og begynt å jobbe I digitale workshop. Og det klart at kjernemodellen fungerer veldig, veldig bra I digitale workshop. Men ellers når du liksom kommer inn på ledelsesbildet, så tenker jeg jo dere her med det å få tatt ut innovasjonskraften på en måte nede i puddingen, som de liker å si I store organisasjoner. Jeg vet ikke om jeg liker så godt begrepet selv. For jeg tenker sånn, ideen nå kommer nødvendigvis ikke fra ledelsen. Det ikke ledelsen som skal sitte der og bestemme at... Eller fordi, for å si det sånn, ofte så er jo når et behov kommer, så det sånn, ja, det dukker opp I et ledermøte, derfor så skal det lages noen hit. Jeg tenker sånn, den måten også styr på, at man sitter I ledermøtet og finner ut, det vil vi gjøre, og så dytter man det nedover, når det vitteligen trengs egentlig brukerbehov, og det må kobles til strategi på en annen måte. Så jeg tenker, ved hjelp av kjernemodellen her, så tar vi på en måte både... Jeg kan si både strategien og løsningsrommet lenger ned. Da. Jeg synes det egentlig et litt sånn hierarki der, da, fra ledelse og nedover. Så jeg tenker, vi jo litt glad I å bruke dette ordet hverdagsinnovasjon også, fordi vi tenker at det å jobbe veldig aktivt med å teste ut nye løsninger, teste ut nye ting, og hele tiden ha det blikket opp mot strategien og brukerbehovet det som skaper den kraften så jeg tenker skal ikke jeg bare snakke om kjernemodellen her som sånn, men jeg tenker alle ledere vil jo egentlig nå I hvert fall det jo de fleste ledere tenker, ja vi vil ha autonome team, vi vil ha høyt presterende team, da tenker jeg da må du få til at teamene har en god nok struktur til å jobbe autonomt og de må også ha verktøy for å kunne jobbe, eller kan vi si, kunne ha det horisontale blikket. Nå begynte jeg å dra opp et nytt tema av Eske her, da, høyt presterende team, der det ganske mange andre ting som må på plass. Men jeg ser for meg at kjernemodellen en sånn liten sånn brikke, det en sånn liten sånn kloss, som kan være litt fin og starte å jobbe veldig strukturert med kan vi si, det du jobber med til enhver tid. Nå vet ikke jeg om jeg har svart på det du spurte om lenger, men... Nei, jeg tenker egentlig at det at vi må lede på nye måter, ikke sant? Og det å samle oss strategisk med jevne mellomrom og kanskje ikke prøve å gjøre alt på en gang, men liksom, ok, vi skal fliselegge dette gulvet, men la oss legge på tre gode fliser I et hjørne vi har lyst til å jobbe med I dag, og så skal vi ta noen andre. Ja, Så jeg synes det jeg ser at man blir veldig utfordret på ledelse, både I små og store organisasjoner, nå når vi ikke sitter sammen så mye, og når det ikke så mye mulighet for den der kreative minglingen som vi hadde på kontoret, tross alt ved kaffemaskinen eller ved dodøra. Så jeg helt enig, men jeg må jo også si der at de her digitale kjerneverkstedene vi har kjørt, det synes jeg bare kjempebra workshop-format som ja, nettopp til at du jobber to og to sammen, for to og to synes jeg bedre enn å være en hel gruppe, så at vi har ganske sånn god erfaring med å ta outbreaks room, og at det lettere å bidra inn når det bare to stykker som jobber sammen, da det lettere å koble seg på enn når du sitter der teamsmøte med 10 stykker og halvparten blir egentlig ganske taus da. Så jeg synes det er en god måte, og det skaper ganske god trygghet I å bare være to stykker og jobbe I et kjent format. Da. Og jeg tror det å ha struktur, det tror jeg enda viktigere når vi jobber digitalt, for da blir ting litt sånn grenseløst på et vis. Da. Og det jo litt sånn paradoks, da. Sitter vi og lager et, det jo et canvas vi har laget med kjernemodellen. Men jeg sitter og kjenner litt på at jeg jo så lei av å ha sånn lapper, men det jo litt lappa det her også da. Men det noe med at den er litt avgrenset, den litt mer bedre I formen, og det som ikke vi har snakket om, det at du kan sette sammen de her modulene på en litt annen måte. Kanskje har du liksom 10 veier inn, og du har en kjerne, og du har en vei ut, eller altså du har liksom, vi har satt opp det på en måte som et utgangspunkt, men det kan se forskjellig ut på hver eneste gang, og alt du lager, det ser bra ut, og det lett å kommunisere for andre. Så
liker veldig godt den måten å jobbe på, og jeg veldig, veldig opptatt av egentlig å høre her med adferdsendring I organisasjoner, da. Der jeg ser på dette her som en sånn, vet ikke om du kjenner til begrepet Atomic Habits, det har en James Clear, men han har liksom sånn til det der å lage de her små skrittene I riktig retning, og jeg tenker det å kjøre kjerneverksted på en dag, eller en time, eller en halv dag, det en sånn liten atferdsendring I skrittet mot å løfte hele organisasjonen til å bli mer digital, eller digital transformasjon, om man skal bruke store ord her, da. Men jeg har vært sånn, ja, man må bare gjøre det sånn, hver dag. Litt sånn trening. Jeg har lyst til å komme tilbake til dette med disse digitale verkstedene deres, for jeg tror det veldig mange bedrifter som har behov for å, liksom, så noen rammer, det snakker vi om I verktøyskassa vår I neste leksjon. Men, og så må dere fortelle oss litt grann om Miro og Mural, for det også har vi hørt om. Og så vil jeg også si at vi har kjørt noen av våre første digitale workshops den siste uken, og jeg har lenge vært litt plaget av at Altså, jeg holder også foredrag, ikke sant? Og veldig mange av mine foredrag har blitt nå I januar og februar kanselert på grunn av denne siste bølgen av pandemien. Og så synes jeg egentlig at folk kaster ut babyen med badevannet. For digitale foredrag kan, under riktig forutsetning, fungere minst like bra, og så lever de mye lenger I tid. Og det litt sånn med verksted også. Ja. Det ikke et mindreverdig produkt, egentlig. Nej, alltså det är många fördelar med att jobba digitalt. Och I alla fall när du jobbar med något sånt konkret som detta här, alltså kärnmodellen är ju en ting som du kan jobba vidare med, sant? Så normalt I en workshop så sitter du ändå med 1000 gullappar och ingen egentligen vet helt vad som skedde. Men här sitter du ändå med ett konkret utkast til innhold, da. En designbrief, en funksjonell spesifikasjon, en tekstkladd, som du kan jobbe videre med I det samme formatet. Da har du dokumentert brukeroppgavene, målene, veier inn, veier videre, så har du konteksten mens du jobber videre med løsninger. Da. Så det at resultatet av workshopen faktisk kan leve videre I prosessen, det synes jeg en kjent fordel med å jobbe digitalt. Da. Du har med deg den inputen og kan gå tilbake og se på det underveis. Veldig bra. Dere har også jobbet med noen mindre bedrifter. Hvordan det annerledes? Ja. Jeg kan jo... Jeg synes bare det bare en liten ting jeg har lyst til å nevne fra en jobb vi gjorde tidligere for politiet, som skulle jobbe med forebygging. Og forebygging alltid vanskelig, for det litt sånn ukonkret. Men da ble det jo gjort en god del brukerinnsikt, men det som var liksom det helt fantastiske I denne sammenhengen, det var jo det at man fikk tatt, det var det nattpatruljen her? Nettpatruljen. Altså det som ute og møte ja. Disse voldsoffrene, og disse som utsatt for trusler, og de gikk inn og så på loggene, altså hvordan folk faktisk hadde det etter å bli utsatt for et seksuelt pågrep. Altså hvilke følelser, hvordan altså virkelig går dypt ned I brukerbehovene og forstå at dette menneske som skal møte en nettløsning. Ok, da må vi kanskje være litt empatiske I språket og vise en forståelse samtidig som vi går rett på sak, sånn at vi ikke kaster vekk tid. Men så det da, når du da setter sammen noe med den erfaringen fra en sånn nettpatrulje og en utvikler, og de sitter og jobber sammen om hva skal til, det da, jeg synes bare det skjer, så det en magi altså, som skjer når du setter så forskjellige folk sammen til å lage da den løsningen som handler om forebygging. Som I store og hele handler også om å få senket skuldrene, altså ta vær empatisk I starten, så kan du komme med gode råd. Og det skal ikke så masse til, det å liksom forstå, du I en vanskelig situasjon, her det du må gjøre. Men du må ha den lille setningen først, som bare måtte vise, pust med magen, du har blitt sånn utsatt for noe, eller jeg vet ikke hvordan det akkurat ble utformet, men hele poenget der, det sånn når du bare lærer det, empati først, så bare klar instruks som må være så kort som mulig. Og det kommer ikke av seg selv, her må man
sette sammen folk på tvers og få det til å jobbe konkret og av og til så, nei, det blir litt sånn digresjon igjen, men altså, jo, fordi altså, alle kan ikke kode, men alle kan egentlig skrive i større eller mindre grad sånn, man får til noen ting som godt nok, så det jo på en måte nesten det enkleste vi kan gjøre, det jo liksom å sette seg ned og stygge tegninger sammen eller skrive sammen, og det fordi folk tenker nei, men det ikke min jobb, eller så men litt tvang her altså Ja, så det gjør vi på politiet. Ja. Og så har du også med liksom, strategene som jobber med strategier. Og Gud vet hvor mange strategier vi gikk gjennom med forkant der, bare for å plukke ut essensen, altså det som gjelder for akkurat disse nettsidene. Men når da på en måte, disse strategene sitter sammen med nettpatruljen, og på en måte virkelig kjører strategien ned i praksis og kobler den med brukerbehovene, så får du ut noe som virkelig prioritet. Da har du sånne ting som at altså, politiet skal ikke nødvendigvis håndtere alle henvendelser. Vi skal faktisk lede videre til altså, hvorfor ikke skal politiet si en big pics? Kanskje vi skal sende det til ung.no i det tilfellet. Mens andre sånn, ok, her et seriøst overgrep, da skal du rett til vakta, sant? Så det å lage sånne prioriteringsmekanismer i de forskjellige innholdselementene, sånn at det riktige handlingen, at vi får en riktig adferd da, i forhold til hva vi ønsker å oppnå strategisk. Så sant, vi ønsker rask responstid på visse ting. Andre ting så ønsker vi å samarbeide med andre aktører. Så da, når du ser strategien i forhold til det enkelte type overgrepet, så ser du sånne ting. Så det å koble det, ledelsen og det som sitter i perioden og snakker med brukere, det kan gi magiske resultat i et kjernverksted. Mona, hvem som helst av dere to, dere har snakket noe om politiet og gjensidige, men så det for så vidt deler av både politiet og gjensidige, ikke sant? Men kan dette her prinsippet og denne måten å jobbe på overføres også til mye mindre team? Altså mye mindre selskaper? Ja, kanskje jeg kan ta et eksempel med Bogbooks. Altså det var litt artig, for vi gir ut den boka ved hjelp av disse leverandørene, så Bogbooks en plattform mellom indie-forfattere og freelancere i forlagsbransjen, sånn at de kan møte hverandre og faktisk lage gode produkter som går utenfor alle disse strukturerne i forlagsbransjen, og at forfatteren sitter igjen med rettighetene og større inntekter og alt sånt. Så det var jo artig da, at vi var først kunde av Bogbooks, og så kom Bogbooks til oss, og så begynte vi å jobbe med kjernemodellen på liksom, produktene til Bogbooks da. Og da så vi på, ok, hvordan har du det hvis du lurer på om du vil bli forfatter? Da står det en litt sånn limbo mellom altså katastrofe og suksess og drømme og fiasko. Så det du trenger, litt sånn, så det vi fant ut at det folk egentlig trengte, det var å spare med en skikkelig manusredaktør, slik at de kunne bli sikre på ideen sin. Så da lagde vi en kjerne, et produkt som var bestill sparring med en manusredaktør. Det var et veldig sånn spisset produkt i forhold til det å kjøpe en hel bokpakke eller sånt. Så da, det var et eksempel på at okay, dette, hvis vi møter det brukerbehovet, så får folk kontakt med en manusredaktør, og da vil det jo gå videre i prosessen etter hvert. Men for å si det vi gjorde med det prosjektet, det var at vi kjørte en rekke kjerneverksted, der de også så det at de måtte gå vekk fra liksom, og tenke, det her koster det, det her kan du tjene, og sånn, for de gikk liksom rett på det, men når du liksom du ikke sikker på om du skal gi ut noen bok i det hele tatt, det godt nok, jeg flink nok, sant? Det de tingene som du sitter og lurer på, og gjennom da, den kjerneverksten, så de også det, at ja, men vi har heller nødt til å snakke noe med redaktørene våre, egentlig et nytt produkt, kan dere gi en prøve-teamet, der jeg får diskutert mitt manus med deg, men lav pris, sant? Diskutere og få den tryggheten som skal til. Også liksom kjenne litt på hva vil det si å jobbe med en redaktør.
Så jeg synes på en måte det veldig, veldig se hvordan de har skiftet på en måte, hvordan de tenker om sine kunder da, og sine produkter, og de ser dere her med pris, det må vi bare vente litt med. Det liksom kommer litt I andre rekke. Du ser jo folk forskjellige, du har jo liksom sånn som Are, han skulle skrive bok, og bare bong, bare sånn rett inn, sånn, det jo, var vi sånn omtrent den eneste som har gjort det på den måten, men igjen så tenker jeg at du med Boldrux da, så har du kjørt en kombo av egentlig, de har kjørt mange kjerneverksted som indirekte har blitt en kurs I kjernemodellen, som de har med seg som en byggekloss videre. Ja, det jo sånn vi liker å jobbe, altså vi kan komme inn og holde kjerneverksted og sånn, men hele poenget jo at organisasjonen skal begynne å bruke det selv. Altså at det en lettvektsmetode som det kan ta I bruk neste gang det står I en sovfloke, eller neste gang det skal I gang med et nytt prosjekt. Så, ja, for det, altså, vi snakker om innhold, sånn at du må lage innhold, men ofte det sånn, så her så handler det jo ikke bare om innhold, det handler om at produktet I seg selv jo innhold, og kommunikasjon rundt produktet, og prisen innhold, og alt henger jo sammen da. Ja, men et artig eksempel på det med Telenor for noen år tilbake, så har vi et prosjekt der vi skulle lage en nettside som forklarte fakturaen til Telenor. Fakturaen var så uforståelig at folk trenger, folk må ha et nettsted, så det får et forklart. Men når vi liksom satt oss inn I det, eller Telenor, så er det at folk har ikke lyst til å få forklart fakturaen, det har bare lyst til å forstå fakturaen. Så kjernen var da ikke den nettsiden som skulle forklare fakturaen, men kjernen var jo selve fakturaen. Du må jobbe med fakturaen, sånn at den forståelig. Så det at du kanskje litt åpen for hva kjernen egentlig blir da, til du har fått på plass det andre, så ser du at ja, kanskje vi skal lage noe litt annet enn vi hadde tenkt, fordi at nå har vi gått litt strukturert frem og tenkt på hva egentlig behovene, hva strategien, og så videre. Jeg skal komme med en liten sånn provoserende oppsummering, ja. Ok. For det dere snakker om virker så utrolig både gøy og nyttig og nødvendig, men det virker også som I utgangspunktet common sense når man ser det fra utsiden. Ja, det sunn men, fornuft, det synes jeg. Sunn fornuft, likevel. Så tror jeg at folk flest tar seg ikke tid. Og det dere jobber med her tvinger dem I å gjøre noe av dette her som nødvendig. Så på mange måter så dette her, igjen tilbake til det Mona har snakket om, det å gi folk noen sånne gode strategivaner og tvinge det inn I deres hverdag for så å kunne liksom gjøre det til en livslang vane. Ja. Nei, det tror jeg ganske viktig også, fordi hvis du jobber med bare en liten bit, så skal du ikke ut og gjøre, for det brukerinnsikt som veldig ofte svikter, sant? Du orker ikke bli for masse. Men her så skal ikke så masse til. Det kanskje en telefon til en to-tre stykker, eller det gjerne større hvis du har all verdens tid. Høre med kundeservice. Ja. Det liksom, sånn, det skal være til nødvendigvis. Ja, litt. Veldig spennende. Dere, vi snakket om da gjensidige, vi snakket om politiet, og vi snakket om bold books og flere andre lignende eksempler, hvor folk da brukte kjerneverkstedet. Ja, kjernemodellen. Men hvor målet var å prøve å finne ut hva det som det egentlige behovet, og hvordan løser man det på en måte som veldig tydelig? Den enkleste og billigste måten vet jeg. Enkleste og billigste måten. Tusen takk for en god samtale til. Vi møtes om et par minutter for å prøve å fylle på verktøyskassa. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech. En læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet, learn.university.